Takk, president. Statsråden brukte en del tid på å snakke om dekret 2006. Jeg begynner med det. Det er enkelte innenfor fagforeningene som mener at det som står i svarbrevet enten ikke er riktig eller at det er mangelfullt. Så jeg begynner med å referere til siste setning i statsrådens svar til spørsmål 1 fra SV. Og der står det at samferdselsdepartementet er derfor vanskelig for å si at en regel som den franske vil utgjøre en reell forskjell, og at det er behov for en utredning. Så mitt spørsmål, president, det er, vil departementet gjennomføre en slik utredning? Ja, president, i arbeidet med luftfartsmeldingen så gikk vi jo grundig igjennom dette. Fordi da som nå, så har det jo vært et spor som mange har vært inne på. Det er jo ikke sånn at noen av oss har noe sånn generell motstand mot dette dekret, eller at vi er motvillige mot det, men det er noe mer det at vi har gjort noen vurderinger om det har noen hensikt. Og så langt vi har kommet fram til i de vurderingene vi har gjort, så har det ingen hensikt. Vi mener at de andre grepene vi har gjort gjennom luftfartsmeldingen, gjennom ressursbruk, bidrar i minst like sterk grad til å oppnå det som er hensikten her, nemlig å måle her, nemlig at vi skal ha et ryddig og seriøst arbeidsliv også i luftfarten. Larsen. Ja, takk. Det er jo gått et år siden regjeringen fremmet sin stortingsmelding om luftfartsmeldingen, og sosial bærekraft er jo en av søylene i den luftfartsmeldingen. Og mitt spørsmål, neste spørsmål til statsråden er da, kan han komme med noen konkrete eksempler på hvilke tiltak som er gjort etter at luftfartsmeldingen ble fremmet? Ja, president, i innlegget mitt nå så sa jeg nettopp at vi har styrket da budsjettet til luftfartstilsynet med 1,5 millioner kroner for å få konkrete ressurser til å følge opp denne delen av luftfartstilsynets oppgaver. Det er et konkret eksempel.